Da er det bare å tenne på, da. Tar vi liksom bare... Ping-pong, røykbombe. Oi, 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 oi. Heisan. Hjertelig velkommen tilbake igjen. Jeg har jo kjøpt en hel haug med naturfag rocker ping-pong-baller. Tusen for å være helt nøyaktig. Sånn at jeg spurte dere hva i verden skal gjøre med disse ping-pong-ballene. Jo, de fleste har egentlig svart lag 1... røykbombe. Sånn at jeg skal lage en røykbombe. Det er veldig, veldig lett å lage en røykbombe. Sånn at da tar jeg to pingpongballer, legger de her bort. Det er ikke så veldig mye du trenger. Du trenger aluminiumsfolie. Du trenger, ja, bordtennisball. En naturfag rocker bordtennisball, selvfølgelig. Du trenger en lighter og en blyant eller kulepenne, et eller annet sånt. Og så trenger du selvfølgelig vernebriller når du skal tenne på. Jeg venter litt med de. Sånn. Og så er det helt sikkert lurt å tenne på det her ute. Men det er ganske god lufting i garasjen min, så jeg har tenkt å tenne på inne. Men da må jeg tenne på selvfølgelig på et brandfast materiale. Jeg har en gammel stekepanne her sånn, som jeg tenkte jeg skulle legge røykbomben oppi, og så bare puff, tenne på, og så bare... Ja, dette her kommer til å bli så bra. Samler vi den på samme måte som den andre versjonen. Samler på midten. Få på alt da. Der. Og så lager vi en liten kule her. Putter en blyant inn i. Og grunnen til at jeg putter en blyant her sånn, er fordi at når det her begynner å brenne, så må røyken komme ut et eller annet sted. Så meningen er at røyken skal komme ut gjennom denne, jeg kaller gjerne den pipa her sånn. Sånn, der. Så da har jeg to ulike typer røykbomber. Her er en hele ball, og her er en oppklippet ball. På med vernebriller. Da er det bare å telle på da, tar vi liksom bare... Skjedde det ikke akkurat veldig mye? Hva skjer det ikke da? Hva skjer det ikke da? Dette funker ikke helt som det skulle. Skjedde det ikke akkurat veldig mye? Ja, nå vet jeg det. Vet du hva? Pingpongballer, de kan bli laget av forskjellige typer materiale. Det her må være en sånn type pingpongball som er laget av plast, og ikke den gode gammeldagse celluloiden. Ah, så det er plastballer, det greiene her, altså. Det var litt nedtur. Skal vi se. Kan jeg åpne opp den her og se hva som har skjedd. Den tok jo da ikke fyr, ble et lite røykbombe ut av den greiene her. Og... Her ser vi, altså, den har bare blitt litt sånn smeltet, deformert. Sånn at plast smelter jo. Vet du hva, man må kunne sin pingpongballhistorie her sånn. Vet du hva, pingpong ble oppfunnet på slutten av 1800-tallet, og helt til starten så brukte man gummi eller kork, før man fant ut at det ga litt sprett. Og så begynte man å lage pingpongballer ved hjelp av et stoff som heter celluloid. Og celluloid er laget av nitrocellulose, som er ekstremt brennbart. Og så fant man kanskje ut at det er ikke så lurt å ha ekstremt brennbare pingpongballer, og så har man nå begynt å lage pingpongballer ved hjelp av en plast. Og plast brenner jo ofte ganske dårlig da. Jeg visste ikke at disse her var laget av plast, jeg trodde det var laget av den gamle typen, ikke sant? Men jeg har noen andre pingpongballer også, kanskje det funker med det? Skal vi se om vi finner dem? Ja! Her! Her har jeg noen andre pingpongballer, som er et annet merke.
Og det er litt vanskelig å vite om det er plastpingpongballer eller celluloide pingpongballer, men man kan gjøre en liten test på det, fordi at disse celluloide celluloid pingpongballene, de er altså laget av stoff som heter nitrocellulose og kamfer. Du har kanskje brukt tigerbalsam. Tigerbalsam er jo også laget av kamfer. Det er en veldig spesiell lukt. Varmer det opp litt, vet du. Så frigjøres det litt lukter. Ja. Ja, den her lukter kamfer, altså. Den her er garantert laget av celluloid. Jeg kan gjøre en liten test til også. Jeg kan tenne det på, så ser jeg. Jeg lurer på om jeg skal ta den på litt Arne steikepanne. Det er så vanskelig å se, liksom. For den kameravinkelen der, jeg finner noe flatt nå, tenker jeg. Skal vi se. Helt perfekt. Helt perfekt. Så da skal jeg teste en naturfag rockeball og en antageligvis en celluloidball. På med vernebriller. Jeg tenner på denne her først, da. Vi skal se. Det her er laget av en type plast, polysteren. Veldig lite fyr i den her. Det blir ikke mye røykbomba en sånn greie som det der, vet du. Å, det lukter ikke godt, eller? Sånn, da prøver vi den her da. Skal vi se om den er laget av celluloid, som jeg håper. Gå litt unna. Oi. Oi, ja da. Dette er jo en helt annen type materiale. Se her, det brenner og brenner og brenner. Altså, det her brenner jo mye, mye bedre enn naturfag-rockeballene mine. Så det betyr at det her kan jeg... Oi, det her kan jeg lage en røykbombe av, altså. Og der var den ferdig. Og det lukter også, vet du. Det verste er at det lukter kamfer. Lukter tiggebalsam. Ja, ja, men da lager jeg en ny røykbombe med gamle pingpongballer som jeg har liggende, da. Så da gjør vi det på akkurat samme måten. Så det fikk litt fart på slutten her. Det ble mye røyk, og det lukter... Det lukter ganske ikke noe kamfer, ja. Men blir det bedre effekt hvis du klipper opp pingpongballen i stedet for å ha den hel? Vet du hva? Vi tester en av hver. Mye raskere av. Der er den andre gangen også. Oi, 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 oi. Åh, det er vakkert. Oi, og der føyken er gode, faktisk. Det er som en liten rakett. Ikke puste inn av for mye av dette greiene her, tror jeg. Neida. Åh.
Ikke noe tvil, ikke noe tvil. Den som er klippet opp, den antennes mye, mye raskere enn den svære ballen. Ja, det burde jeg jo egentlig visst, fordi at når du skal tenne bål for eksempel, så kan du ikke bare putte på svære kubber, du må liksom ha litt sånn småflis til å begynne med for at det skal ta fyr. Og så må jeg vel egentlig si det her, ikke gjør dette her hjemme, ikke gjør det inne i hvert fall, selv om jeg akkurat har gjort det inne. Og husk at du alltid må ha en voksen til stede, og jeg må vel egentlig si at dette her er kanskje mest ment for en demonstrasjon. For å vise at det er mulig å lage røykbomber av litt sånn gammeldagse pingpongballer. Ikke den nye typen som er laget av plast, for eksempel 1000 naturfag rocker pingpongballer. Ja. Frisk luft tror jeg er fint på.